Hei alle sammen! Navnet mitt er Audhild Kvam, og jeg er administrerende direktør i Studentsamskipnaden i Trondheim, Gjøvik og Ålesund. Jobben til oss i Samskipnaden er å gjøre livet ditt som student så bra som mulig, også utenfor forelesningssalen. Og semesteravgiften du betaler, den brukes blant annet til å utvikle skreddersydde tilbud til deg som student. Og på den måten så er sitt også litt ditt. Som student i Trondheim, enten ved NTNU, BI, Dronning Maud eller på fotofagskolen, så har du mange muligheter til å benytte av sitt sine tjenester. Kanskje bor du allerede i en sittbolig i en studentby. Og på campusene rundt omkring så finner du et stort utvalg av kantiner og kaffebarer som du kan benytte av egentlig hvor som helst. Aktivitet er jo viktig i en travel studiehverdag. Og i Trondheim så finner du hele 5 treningssenter som du kan bruke som student. Her har vi alt det du trenger til en god styrke- eller kondisjonsøkt. Og i tillegg så har vi mange spennende gruppetimer med byens beste instruktører. Har du behov for å snakke med noen, så har vi rådgivere som du kan henvende deg til. De er spesialister på mange av utfordringene som studielivet byr på. Og døra deres er alltid åpen dersom du har behov for en prat. Det som er viktig for deg, det er også viktig for oss. Er du student med barn, så har du muligheten til å benytte deg av en av våre 2 barnehager i Trondheim. Våre barnehageansatte er spesialister på studentbarn, og vi gjør alt det vi kan for at du skal kunne kombinere det å være student med det å være forelder. I Trondheim finner du også studenthuset Loftet på Moholt, og du finner studentsenteret på Gløshaugen. Her kan du for eksempel være med på arrangement eller quiz, eller du kan bare komme innom for en kopp kaffe og en prat. Så kjære student i Trondheim, velkommen til studielivet, velkommen til Trondheim og velkommen til oss i sitt. Skulle det være noe, så er det bare å ta kontakt med oss. Vi er her for deg.